cool. Special edition. Kult. Det er nesten som sånn irsk. Margaret, hej. Eurovision Song Contest. Hvordan kan det være, at du er med her? Nej, si det. Nej, i december i fjor så fikk jeg en låt og fikk tilbud om å synge den i Norske Grand Prix. Tenkte jeg, den låten her er ganske spesiell, mystisk, mørk. Den kommer nok ikke til å vinne, men det er kult allikevel å bare gjøre noe helt annerledes i Grand Prix. Og så plutselig så vant det, og plutselig skal jeg representere Norge. Og det er utrolig kult. Den her kjole du skal ha på, det er jo litt av en spesiell kjole. Den strammer litt, tenker jeg. Kan du forklare litt hvordan er valget fallet på den kjole? Altså først og fremst så er den ikke så stram som den ser ut. Den er ikke så ubehagelig. Men den er litt vanskelig å gå i, for den er liksom så lang. Og med høye sko så ting, man blir sånn. Stolpe. Men hva var spørsmålet ditt igjen? Kan du forklare hvordan er valget fallet på den? Hvordan er den med til å understreke det uttrykk der er i sangen og hele opptredenen? Ja, altså det startet med at jeg hadde en slags idé om at det skulle være en liksom kokong i en kjole. Ja. Siden sangen startet med a cocoon. Og så ville jeg også at den skulle ha litt sånn tvangstrøyeaktig følelse. Men så trengte den også å representere det her med en sommerfugl som kommer ut av en kokong. Så ja, alt det er pakket inn i en kjole. Men er det sånn vi skal frykte å se Margaret falle på scenen i de der sko og kjolen, eller hva? Jeg snublet faktisk bittelitt på min andre prøve, så var det litt sånn, Men nei, jeg skal ikke falle. Så ingen hjemmebrenneri innen du skal på scenen i alle fall? Nej, jeg tror ikke det. Det er jo vores danske. Ja. Konkurrent Emily, og jeg ved, I mødtes til den her Nordic Night. Hvordan var det å møte henne? Hva inntrykk fikk du av henne? Emily er bare sweetheart, først og fremst. Utrolig vakker, utrolig søt. Hun har en veldig sterk låt, som er kanskje litt mer sånn typisk Eurovision enn min låt. Og jeg blir ikke overrasket hvis den danske låten vinner. Den er veldig catchy. Og så synes jeg dem hele liksom den låtskrivegjengen og Emily, de er så søt gjeng, veldig hyggelig mot oss norske, og vi er hyggelige tilbake. Altså Norge og Danmark har alltid vært hyggelige med hverandre. Så vi avtaler vel bare allerede, det kan vi vel avtale nu her, det blir 12 poeng til Norge og fra Danmark og så den anden vei rundt. Skal vi ikke bare avtale det med det samme? Jo, jeg synes det. Kan vi bare si det? Ja. Men hvad er sådan helt generelt? Har du nogle sjove oplevelser fra Danmark? Eller har du noget? Hvad er dit forhold til Danmark? Jeg har et veldig stærkt forhold til Danmark. Jeg har en søster som er gift dansk og som bor i Silkeborg. Og har to barn som snakker dansk. Og ja, jeg bruker å være i Danmark et par ganger i året i hvert fall. Og men det blir mest som familietid å leke med ungene da. Og hvordan, når du gebærer deg i Danmark, kan du forstå hva vi sier? Eller blir det for rå i Danmark? Nei, nå forstår jeg hva dere sier. Men i starten, når min søsters mann tok telefonen når jeg ringte, så var jeg bare sånn, å nei, jeg forstår ikke hva han sier. Men nå går det lettere. Bare litt trening.